Kunstverden er et vakkert og magisk sted hvor folk kan være fri, skape, være kreativ og kose seg. Champagnen flyter og alle er lykkelige og stimulert og velkledd, smart og ressurssterk. Men hvorfor er det ingen som snakker om snuske? For eksempel det faktum at, ifølge Stein Olav Henriksen, tidligere direktør ved Munch-museet, så er kunstmarkedet verdens fjerde største sortemarked, etter våpen, narkotika og menneskehandel. Eller at tross kvinnefrigjøring og økt fokus på menneskerett, er det fremdeles flest mannlige kunstnere som blir kjøpt inn til samlinger og stilt ut. Vi må snakke om underbetaling, tyveri, bedrageri, forfalskning, plagiat, det sorte markedet, ytringsfrihet og likestilling. Og vi har flere historiske eksempler med oss her i dag. Vi har data, statistikk og masse snusk til deg som ser på.